Jennys dagbok eller art journaling. Jeg har hørt om det, og jeg følger Jenny Belly på YouTube, men jeg hadde ikke egentlig prøvd så veldig mye selv før jeg bestemmer for at nå må jeg bare gjøre det, fordi at det her blir i ferden bli en stor braincrack. Og litt av vitsen med det her videobloggprosjektet er jo at jeg skal bli kvitt braincracken, ikke lag nye. Så i januar lagde jeg en, og så lagde jeg den første siden, men jeg hadde ikke full formen ut, så jeg ikke så veldig fornøyd med den i dag. Senere så føler jeg at jeg har funnet formen litt mer, og også skjønt konseptet bedre. Det jeg liker best med konseptet er at man kan bruke følelsene sine til å lage noen ting, og så kan man likevel vise det fram, noe man ikke vanligvis kan gjøre med en dagbok. For i en vanlig dagbok så ligger jo dine innerste tanker og følelser skrevet ut i klartekst. Mens med en kunstdagbok så kan man skrive litt dagbok, og så kan man male over det, og så ligger følelsene der, og så husker man dem når man ser bildet. Men vedkommende du viser det til har ikke nødvendigvis lest teksten på forhånd. Jeg bestemmer for å lage siden som kommer, sånn at når man ser gjennom boka etterpå, så ligger de i kronologisk rekkefølge. Det bare meg da. Jeg tviler på at alle andre gjør det sånn, men... Og dermed så får jeg også en god liksom, prompt til å lage noen ting av det jeg har. Her er siden og lag noe av den. Jeg prøver også som regel å finne et eller annet å putte inn i siden som jeg kan bygge noen ting rundt. I dag fant jeg det her stripete papirhjertet som jeg hadde tenkt å bruke en scrap tidligere, men som jeg ikke brukte og som jeg av en eller annen grunn har tatt vare på. Så fant jeg litt mer av det samme papiret, og så balla det bare på seg, og så tok det litt av. Tidligere så har jeg også brukt sånne scrappeting som jeg ikke tror jeg kommer til å bruke som prompt. Men i stedet for at jeg skal sitte her og snakke om hva jeg har gjort i dag, så kan du ikke bare se hva jeg har gjort i dag. Thank you.
Det en blomsterpunch. Jeg har tre størrelser, og I dag har jeg brukt den mellomstore. I dag fant jeg ut at jeg skulle klippe ut I selve siden. Og personlig så synes jeg det funket veldig bra, til og med den siden før som jeg nå har punchet I. Ser ganske bra ut, synes jeg da. Dem selv. Førbildet og etterbildet. Førbildet og etterbildet. Og så blir det jo interessant å jobbe med neste siden når det hører den allerede. Men I hvert fall, her kunstnerboka mi, og vi skal se på det ferdige produktet. Ta-da! Her har jeg klippet inn mot den forrige siden, og linfast den biten som jeg klippet ut, sånn at det den forrige siden som vises på denne siden. Ga det mening. Og på denne siden har jeg punchet tre ganger og lagt dem til, sånn at det den siden her som viser opp. Og da blir jo neste side ganske interessant. Jeg sa jo jeg hadde funnet formen etter den første siden. Denne dagen var jeg ganske irritert egentlig. Uansett, nettbutikken min åpen. Den ligger bare på appla.no akkurat nå. Så kun på norsk. Men hvis jeg får mange nok forespørsler om det, så kan du hende starte en Etsy-butikk I stedet, eller I tillegg, jeg har ikke helt bestemt meg. Men foreløpig, hvis du ikke forstår norsk, så kan du alltid bruke Chrome-oversetteren, eller Google Translate, eller et eller annet, og så bare dropp meg en linje hvis du har lyst til å kjøpe noe. Dropp meg en linje, liksom. Har du hørt en verre anglisisme? Men I hvert fall, sjekk ut butikken min. Vær så snill. Flirar, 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 flirar.